stor forskjell på lek og alvor. Og nå ble det litt varmt for meg. Nå drar du din vei, men jeg glemmer deg aldri. Jeg tror det tar sin tid før jeg får fred. Hvis du har en drøm og kan fantasere, en dag så kan det hende alt slår til. Hvis du setter deg mål, da er sjansen større. Det er ikke flaks, men klare tanker.